Hallo, hjertelig velkommen til Mikkeltal. Mitt navn er Fredrik Elen Nordvind, og hjertelig velkommen til spillet House Flipper. Spillet hvor jeg basically rive, male, pusse opp og egentlig koser meg utrolig masse. Vi er in-game akkurat nå, som dere husker skjer, for de dere som har følt med på serien, så har jeg oppgradert egentlig hagen. Og på hva er det som har skjedd der? Jo, det kan du spørre deg. Rett og slett, jeg har kjøpt en DLC som du har muligheten til å kjøpe i spillet, som da heter Garden Flipper, tror jeg, hvis jeg ikke tar helt feil. I alle fall, det er den grønne menyen som jeg har, den har jeg ikke hatt før. Så det jeg hadde gjort, er at jeg hadde klippet glasset. Wow, så kult, ikke sant? Det er jo dritkult. Nei, det er ikke kult heller, sorry, beklager, det er ikke meningen. Beklager, jeg er skikkelig hyped, jeg synes det her er faktisk veldig, veldig kult. Så bare for å gi dere en liten smakebit på da, jeg har et oppdrag her som jeg skal ta og gjøre ferdig. Jeg kan selvfølgelig også kjøpe et hus, og så pusse opp huset samtidig som å ordne i hagen. Det er fullt minutt for, men det er selvfølgelig i seg selv, det krever litt lang tid. Her så har det skjedd noen drastiske greier, det er masse søppel som er rundt omkring som er slengt her, som har tydeligvis skjedd i hagen. Skal vi se, her er det masse greier, masse greier. Fjerne den her, i hvert fall for en liten sekund. Her er noen som har tagget også. Det er tydeligvis noen som har vært på fest der. Ok, den er helt grei. Da bare fjerner vi alt det som er her. Og så hageslange. Er det sånn vi gjør det? Det er sånn vi gjør det. Ok, vi må faktisk fjerne graffiti med hageslange. Det hadde jeg virkelig ikke trodd. Der, og så har vi noen søppel her også. Det går fint. Yes, da klarer vi bare å kjøre på. Ja, se her. Ok, det var ikke akkurat lite det, nei. Nå savnet dere rengjøringskosten min, egentlig. Jeg savner rengjøringskosten min. Det var jo så op. Fjernet alt på 0,9x. Og så litt annet bakom her, ikke sant? Sånn, kan vi fjerne søppelk og sånn, det kan vi også. Må jeg plante greier, eller? Jeg må klippe planene, ok. Ok, jeg skal klippe planene, greit da. Får jeg betalt for det, eller? Det burde jeg få betalt for. Skal vi se, her er noe greier også. Enda med søppel, søppel. Fy flate, her har vært stor fest, ass. Jesus Christ, har jeg sånn utrykningslager. Gud, jeg vet, da. Sånn, fjerne det. Og så fjerner vi alt det her. Åh, det er mye å fjerne. Åh, fy flate, hvor mange folk er som har vært der da? Jeg tenker på hvor mye vinflasker og ølbokser og sånt som ligger rundt her. Og så er det noe, ok, det er hvitvinflaske, ok. Åh, fy flate, så mye øl og så mye alkohol som ligger her. Åh, dæven, jeg får jo bare en promille bare å se på det her. Åh, herregud, Jesus, kredde du med meg. Ok, det her går jo ikke bra, vet du. Det her er jo ikke bra i det hele tatt. Fjern alt det her, please da, fjern alt det her. Kan ikke jeg bare fjerne liksom store områder med en gang, at jeg må bare klikke på hver enkel, for det er jo... Åh, det er jo så masse, det er jo så sinnssykt masse! Ok, i alle fall, vi skal ta oss og klippe gresset. Det må vi ta oss igjen med en gang, og det vet jeg hva du gjør, for at det... Jeg synes det er ditt å klippe gresset, jeg synes det er kjempeartig. Skal vi se, vi skal klippe planen her, kutte det. Ok, skal vi se, kan jeg selge den her, eller? Den trenger vi ikke, nei. Ok, jeg får kanskje ikke det. Da tar vi trimmeren. Det som jeg bruker å gjøre her, er at jeg tar alltid på siden her først. For her kan ikke jeg komme til med gressklipperen, men jeg tror faktisk det er store vanskelig faktisk å komme til med gressklipperen her uansett, faktisk, på grunn av det som står her og det som er rundt her. Nå tenker jeg på at her har vi tre, liksom. Ok, men da kan vi gå med trimmeren egentlig enkelt og greit. Sånn, gå med trimmeren her. Gå med trimmeren rundt. Så jeg vil ikke bruke akkurat gressklipperen akkurat her i dag. Akkurat på den, eller her i dag, for det skal akkurat på den planen her. Lille området her. Skal vi se. Der, vi er snart ferdige her nå. Skulle ønske at vi kunne ha bøtt i store områder på denne trimmeren, ass, det er virkelig. Sånn, da begynner vi å nærme oss ferdig, vet du da. Åh, skal vi se om noe hele dagen, her er noe hele dagen. Det treet, kan vi fjerne det, det kan vi ikke fjerne. Ok, så jeg får bøtt tilvis, det er nydelig. Trimme det her også. Jeg hater virkelig at denne busken der er, ass, den gjør jeg virkelig. Oi, nå tar jeg den, ok, ja, det går sikkert fint at jeg tar den der, vet du da. Går ikke fint da, folkens. Går ikke fint da, huseier. Jeg måtte ta bare litt av dere blomsterne dine som er her. Haha, de ser jo så støkk ut uansett. Ups da. Jaja. Sånn kan det gå, sier jeg. Sånn kan det gå. Og da har jeg tikket et nytt feilingspoeng. Kult, og det er Gartner. Husker jeg greit på Google. Festøk, styrke, hastighet. Ok, da tar jeg for den, og den. Alt sammen, 100% oppgradert. Del, ass. Sånn, ja. Da snakker vi. Keep rolling. Her tror jeg faktisk at det er muligheten til å bruke gressklipper nå, eller kanskje ikke. Altså, som dere hører, så er jeg veldig, veldig greia på å bruke gressklipperen. Derfor synes jeg er veldig, veldig artig å bruke den. Gjør jeg. Jeg tror ikke området er akkurat stort nok. Skal vi se, men jeg får prøve. I give it a go. Der da. Her går det som en lek, folkens. Her går det som en lek. Ja da, her snakker vi søyer. Snakker vi hagesøyer.
Altså, jeg skjønner ikke hvorfor jeg har så mye glede av et spill hvor jeg seriøst pusser opp i hagen eller klipper i grasset. Altså, jeg skjønner ikke. Det er... Ikke... Jeg tror det er lurt hvis vi bare sparer spørsmålene, ok? Dere kan spare spørsmålene. Dere trenger ikke å spørre. Jeg tror dere trenger ikke. Det går helt fint. Jeg koser meg med å klippe plana for en rar... Jeg aner ikke hvorfor. I don't really know why. Sånn, ferdig, trimmer. Og så må vi trimme litt av det hele gangen som er rundt her også. De ser jeg på mine kartet helt øverst her. Inne i treet her også, faktisk. Ok, kan de aldri se komme bak det treet her da? Ja, hvordan jeg kommer bak treet da? Skitspill, ass. Her da, her er også noen hendelager. Det er for at jeg kan ikke komme inn i treet. Sånn, her ser jeg opp mine kartet. Enda mer borti her. Her er det litt rønne. Der. Der, ja. Og så har vi noen greier her også. Hæ? Ja, dette skal være morsomt, folkens. Dette skal være så morsomt. Sånn. Supert. Og så en liten lille dag borti her også. Der, ja. Digg, ass. Føtt, ass! Sånn. Og så har vi noen ugress her, ser du også. Tror jeg i hvert fall at dette er ugress, så skal jeg bare kaste deg ting som ikke er for mitt. Det håper ikke jeg gjør. Eller, det håper jeg fortsatt gjør. Her går jeg bare, folkens. Her går jeg selvsagt bare rent mayhem i grasskrippen, ass. Virkelig, jeg spøyder på krutt i gang heller. Sånn, plasser den dit. Og så kjører vi på. Så kjører vi på. Der, vet du. Nå blir hagen dritfin, folkens. Nå blir hagen dritfin. Jeg håper virkelig huset igjen skjer det der fantastiske arbeidet som jeg gjør med hagen hennes, ass. Virkelig, hvis ikke, så blir jeg seriøst så lei meg. Jeg blir seriøst så lei meg hvis det ikke skjer det der. Hvis ikke han står i vinduet her nå, eller hun står i vinduet og legger merke til det her, så blir jeg faktisk så oppriktig lei meg. Altså, nå gjør jeg liksom en fantastisk jobb her. For å pusse på hagen hennes. Jeg håper jeg virkelig at han skjer det, ass. Sånn! Der! Og så fullfører vi borti, skal vi se, borti der. Nydelig! Og så tar vi tilbake med trimmeren. Trimmeren må jeg som regel alltid gå med på husvegga og rundt her. For at jeg tar ikke gasskriperen. Jeg tar ikke helt inn når det snakker om hack, liksom. Sånn, og så rundt treet. Der, vet du. Fort, rast og verdig, sant? Det liker vi. Og da, vet du, da er det litt av det større området her. Og det er fett, det er kult. Kan jeg gå inn heller? Jeg er tørst! Kan jeg komme inn? Jeg er tørst, ok? Kan jeg få et glass vann, da? Nei, vel. Greit, bare vær sur, du. Ta med meg grasskriperen, se for å komme inn. Der, da. Her er litt av det større området, i hvert fall. Det som jeg hater, at det er så mye busker og sånn der. Jeg hater ikke at det er så mye busker, for jeg kommer ikke til når det er så mye busker. Her er masse flasker og sånn som ikke vil kjøre over der. Åh, må det se ut som er busker der? Må dere busker være der? Kan jeg fjerne busker? De er støgg, liksom. Altså, det tar jo selv rekordet å bli ferdig med planen her med grassklipper, ass. Sånn seriøst grassklipper er number one priority, det spiller jeg føles ut som. Sånn. Der, ja. Krikker og kroker. Ja, det er biler eller båter. Sånn, ja. Kjempebra, Fredrik. Nå begynner vi å nærme oss en finish her. Vi skal faktisk passe plante her også. Ok, men sånn, helt ærlig. Kan ikke jeg være sånn å få fjern mesteparten av denne støgge dritten som er? Kan ikke jeg fjerne denne her? Trimmeren. Må jeg trimme den ned, kanskje? Ja, det må jeg, vet du. Ok. Ja, ja. Greit, det må jeg få ta oss til å gjøre det. Det hadde jeg ikke anet som, men den er grei. Da får vi hvertfall gjort det. Får vi fjerne den mer stygge... Uff, nei. Vi ikke snakker om det der. Men så er det som her, for eksempel, kan jeg fjerne mer. Jeg er ikke en slik fyr. Ja, men altså, jeg er ikke en slik fyr, men kan ikke fjerne meg. Det ser jo drittstøkt. Hvorfor i alle dager vil jeg ha den der i hagen? Ok, men jeg skal ikke være vanskelig. Det er enkelt greit, Fredrik. Enkelt greit. Trenger ikke å diskutere på det lenger, hæ? Ikke å diskutere på det. Sånn, ja. Og så skal jeg plante to planter, og det er, hva heter plantene? Medium kirsebær. Ok. Kirsebær. Der da. Medium kirsebær. Kjøp flere. Tar en her, og en her. Enkelt greit. Sett inn plante. Ta ut spaden. Der, ja. Her er jo helt fantastisk, ikke sant? Sånn, ja. Nei, men så flink jeg. Fy flate. Skulle jeg få noen sånn heders-greier da. Heders-pokal. Sånn, så flink jeg. Fy flate, jeg er flink, ass. Styrke. Kanskje blir garten det, se for. Der, ferdig. Og der, ferdig. Øy! Nå kan jeg avslutte jobben, for nå har jeg kommet så langt. Kjempebra, men altså, jeg kan jo ikke avslutte jobben nå. Det er jo, da får jeg dårlig karma, liksom.
Og grunnen hvorfor jeg får det er jo fordi at jeg har masse vinflasker, masse ullbokser, og det er masse skjær. Masse skitt og tull og rask og dritt og Jesus Kristus vet jeg. Her da, smak på det her, smak på trimmeren min. Her vet du, her ser du, her ser du. Ok, ja, men da får jeg bare ta og fjerne alt det her også, siden det var jo så insane masse flasker. Åh, hvor mye penger får jeg for det da? Lønn 32 000 for det her. Ok, greit, det er en fin månedslønn da, for å si det sånn. Her skal vi plante middelsplomme og gala. Ok, middelsplomme, eller så på gala først da. Gala som en eplesort, planter vi der og der. Og så har vi plomme, middelsplomme, ja vel. Plomme! Middelsplomme. Putter vi der, og her tenker jeg. Ja, nei, men det er greit, det er flinkens video. Sånn, spader vi ut dere. Også det hullet her. Vi tar ett hull, så i stedet for at vi tar en plante og en plante, så tar vi heller alle sammen samtidig. Da går det mye fortere. I alle fall, det er sånn jeg har lært det, sånn jeg tror jeg selv. Det er i alle fall sånn teori min, ja. Der, sette ned planta, sette ned planta. Kom igjen nå. What? Skal vi se sånn. Må jeg ta en her til her da? Nei, må jeg ikke. Der. Og der. Så dekker vi her med en jord. Det går fortsatt veldig fort. Ok, good shit, good shit, good shit. Sånn, ja. Nei, men nå blir det fint, jeg vil kunne si. Ja, nå blir det kjempefint her. Ja, så fantastisk. Ja, det er så kult, ikke sant? Men inni her så har vi lite bord alene. Ok, lite bord alene. Det plasser vi der. Og så har vi annoteres. Som er annoteres. Altså, jeg tenker det. Hvorfor i alle dager kan de bare ha en sånn enkelt navn som for eksempel, jeg vet ikke, utestol? Altså, er det vanskelig å navne det utestol? Altså, må det være vanskelig? Tydeligvis. Men her har vi gjort greier, og her skal vi tydeligvis fjerne fortsatt ugress. Men jeg lurer på hvor stort det egentlig området her, for hvis vi går ut hit nå, så er det fortsatt 20% her. Så vi ser at det kan være noe ugress som er etter her. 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 Altså, jeg har jo OCD da, herfra til månen. Altså, sorry altså, men det er ikke noe mer ugress her. Jeg får ikke sånn stå på minikortet. Det er sikkert at det er noe, men der da. Her da. 98. Ok, så det viser Silvius ikke på kartet. Æsj da, ok, da må det være greier her da. Da må det være noe der og der. 99. Det er en plante til det. Der har vi en. Nei, jeg klarte det. 100%, og vi fikk 51 000. Ok, det er suveren. Bra lønn, ass. Kan bare åpne dem her også, så ser vi inn. Det er tomt der, jo. Kan vi gå inn også? Det er helt tomt. Hvorfor er det tomt der? What? Hvorfor er det tomt huset? Ja, ja. Ok, none of my business. I alle fall, vi fullfører jobben. I alle fall, jeg har kjøpt meg et lite hus med et lite hytte, som er her. Jeg skal gå til huset. Jeg har begynt sånn noenlunde greit på det, egentlig. Jeg bare gjorde litt i går kveld, egentlig. Bare tok siden her, for vi kan ta og bruke en gassklipper og klippe inn dem i gresset. Skal vi se. Sånn. Der, vet du. Nå ble det fint. Altså, jeg tenkte jo å fjerne mesteparten av av trærne som var her. Det var jo det som var planen, å fjerne trærne og så begynne på hagen. Men det skjedde jo ikke. Ok, så her har jeg en gressklipper. Vi setter den på Maniac Speed, på rød. Let's go! Å, fy flate, det går fort! Å, fy flate, det her er så realistisk som du bare får det. Whee! Her er jo formula, liksom. Det her går jo fortere enn den første Porschen i Norge. Her er jo så idiotisk hardt, vet du. Altså, den speeden her med å klippe gresset, det er helt sinnssykt, ass. Altså, det her blir jo bare en lek, det der nå. Det der er jo bare en lek. Hinderøype! Hinderøype! Ok, nok tull. Vi går inn i huset. I alle fall, det var en vegg her. Her var det et kjøkken igjen. Her er det i alle fall et bad. Jeg har ikke gjort så veldig mye enn det. Selv om jeg blant rydder vekk det som skal være, og det som skal være her. Så jeg tenker at da tar vi og går på gulv. Det som er veldig kult da, er at jeg kan ta også bruke, jeg kan ta det her, Blisander. Jeg tenker det hadde vært kult, eller blir for lyst. Neida, jeg tror det er ikke noe fint da. Eller kanskje skal vi ta og kjøpe litt mørkere.
I alle fall, på veggene her nå, så tenker jeg det at vi kjører en lys krem. En veldig, veldig lys farge, pluss en litt mer sånn, ikke en delikat kakao, ikke den. Men kanskje det har vært veldig, veldig kult hvis vi har kjørt på med en, vi prøver humørsyk kobolt, egentlig de to fargene der. De egentlig ikke utgangspunktet så veldig stor kontrast egentlig. Men jeg kjører på, for jeg synes det har vært veldig, veldig kult hvis vi kan få kjøkkenet til å ha den fargen her. Som vil si det, jeg tenker kanskje herre og ut. Eller ikke. Jeg er litt usikker på disk, jeg er litt usikker. Så kjører vi på med nesten hele stua skal få lov til å få den fargen her. Og hvorfor har vi en radiator? Jeg hatet den radiatorstanden i akkurat, det var sånn akkurat den jeg skal faktisk ha som mål! Sånn! Men, what? Ok, det gikk jo klart det fint, tror jeg. Beklager folkens, men nå skal jeg gå veldig spontan, ok? Jeg må bare prøve ut. Jeg må bare se på hva som fungerer. Hvis jeg kjører på med hele veggen her da, med blå. Altså, jeg synes det er veldig artig, for da får jeg testet ut det. Det er akkurat det. Og så kjører jeg på herren med den lys creamen. En ting som også fant ut da, etter å ha spilt sikkert rolig 10 timer i spillet her, er at det er faktisk mulighetene for meg å sjekke her i tabben på kjøpere, for her så står det folk som ønsker hus, og at de liker at jeg har et sted å sove, at alle bøkene er på hyllene. Jeg har vel hatt sover i huset mitt, men bare ett, det er ikke noe plass til bøkene mine i huset. Så hvis jeg skulle ha gått foran den 20 år gamle studenten her, så tenker jeg bare på studiet, så har jeg satt opp en vegg her, hvor vi har en seng, sovrom, kjøkken, stue, bad. Enkelt greit. La jeg få kjøpe på det. Eller så kan jeg jo ta så targetet. Skal vi se. Et stort sovrom, så bra. Kan bare legge bitte til klærne mine i dette huset. Skjønner ikke om jeg trenger dette kjøkken til. Det er ikke noen plass til alle klærne mine. Rent god dyft, og ja. I alle fall, Gorgo Shana. Som er stylist, egentlig. Så da har jeg fått muligheten til å se på... Hva er det du trenger, kompis? Hva er det du trenger? Det har jeg svaret på, ikke sant? Hvis du liker videoen her, så ta gjerne og legg en stor tommel opp til gjerne og kommenter i kommentarfeltet på om ønsker du å se i hagen, eller ønsker du å se i huset, eller ønsker du en blanding av begge to, eller litt sånn annet vær egentlig, da så kommenter det. Og så får du ta og abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det fra før, så snakkes vi. Ok, ha det da.